Bah, les bœufs musqués en hiver, ça se mérite quand même. Du ser bare lysen der ute på vei til et annet sted. Og du som var fire minutter ifra en ny begynnelse. Du nord i landet da? Har du mer enn ei farge å miste? Du ikke den som hun går ifra, og du blir ikke heller den siste. Du nord i landet da? Du nord i landet da?